Nå er klokka 8, og jeg måtte fikse meg til å dra på skolen. Jeg har på meg Adidas-genser og en sånn bukse her fra Urban. Så nå må jeg egentlig kjappe meg ned og spise og sånn, og så snakkes vi når jeg er hjemme fra skolen. Nå er jeg hjemme fra skolen, klokka er litt over 1, så jeg slutter veldig tidlig i dag. Nå skal jeg filme faktisk en skolevideo. Ikke vær så gult lys, vær så snill. Jeg får spilt inn denne videoen nå. Jeg tror videoen ligger oppe før denne her er ute, eller jeg er veldig usikker egentlig. Det er i hvert fall den kleine situasjonen på skolevideoen. Jeg skal bare ta på litt mer leppestift, så vi går ned. Let's go! Let's film! Sånn her ser det ut når jeg har filmet nå. Jeg har prøvd å tatt denne bakgrunnen, og det ble ganske bra, synes jeg. Og jeg må bare vise deg en sykt fin ting. Altså, jeg skriver Instagramen til denne her, hun heter Eva, men jeg husker bare ikke brukernavnet akkurat nå, men jeg skriver brukernavnet til Eva på skjermen, og herregud, se så sinnssykt fin tegning. Dette er en kopi da, men hun har tegnet den helt selv. Altså hvis ikke dere så det, så er det meg. Og jeg skal ramme den inn, og herregud, den har skrevet kjempesøtt kort. Jeg fikk ødelagt det litt når jeg åpnet den, men ja. Og hun sendte til og med meg flash tattoos, og det er sånn... Å herregud, tusen hjertelig takk, Eva. Det er helt fantastisk, jeg setter så stor pris på det. Og jeg anbefaler virkelig alle å følge henne på Instagram, fordi damn, she's good. She's good! Men også har jeg i hvert fall filmet snakkedelen av denne videoen, og da tenkte jeg å filme... Altså, søren jeg sa. Altså, den der sketch-delen da. Så jeg må bare prøve å skrive litt manus og sånn. Nå er klokken 2:30. Så jeg har spilt inn alt utenom en scene som jeg nesten må vente med filmet til det blir fint vær ute. Men ja, nå sitter jeg altså... Redigerer i hvert fall denne videoen. Nå er det veldig lyst da, men... Dere ser dere hvor bra det ble i bakgrunnen. Kjempefornøyd. Så nå skal jeg bare sitte og redigere, og så ja. Ja, nå har jeg faktisk redigert ferdig. Jeg mangler bare det klippet ute, men jeg vet ikke om jeg skal ta dem eller ikke. Og nå er klokka 5, og jeg har også gjort en prøve av teorien, og jeg bestod. Jeg tok en kjapp empati min. Nei, altså, jeg bestod ikke den selve greia, men jeg bestod det på nettet. Jeg tenkte at jeg skal ta ut oppvaskmaskinen og redigere ferdig denne her helt. Og så skal jeg ha en liten haul for dere med skinklær, fordi jeg tar det her bare nå i en vlogg, sånn at... For det er veldig mange som likte det. Det er ikke noe klær man spesielt må vise hvordan de sitter på. Så jeg tenker sånn... Vi bare gjør det sånn. Jeg beklager, de her vloggene blir helt på trynet. Jeg gjør ingenting denne uka her. Jeg bare... Ok, nå tenkte jeg også å vise dere klærne som jeg har fått fra Shein. For noen dager siden. Og jeg skal bare si at jeg avsluttet samarbeid med Roomvi. For det blir veldig mye med Shein's Out, Roomvi, Junkyard, noen ganger Naked eller NAKD. Så jeg doppet Roomvi. Og jeg tror jeg kommer til å fortsette med Shein ganske lenge. Vi kan starte med denne sweat. Skjørten her, å herregud, den er så fin. Det er en sånn her. Med sånn alien, og så er det bare en sånn vanlig sweatshirt, eller en vanlig genser. Åh, så kul, herregud, jeg elsker den, hvertfall med den der. Den er ikke sånn kjempemyk inni, den er så ok, ganske tynn. Jeg har den her i medium, og den kunne egentlig vært litt større, for dere vet, jeg er veldig glad i ting som er litt større enn hva det egentlig skal være. Den er skikkelig fin. Nei. Kjempefornøyd med den. Og så kan jeg ta en T-skjorte, og den her har jeg brukt, og den er sykt myk. Og den ser sånn her ut. Det er en sånn V-neck militær T-skjorte. Og den her er i M den også. Og den sitter ganske tett, egentlig. Den er sånn, den er ikke sånn svær baggy, den er sånn tett sittende, som gir deg litt former og sånn. Og den her har det sykeste stoffet noen gang. Det er helt sjukt hvor mykt og jettebra det er for noen ting liksom. Så kjempe med denne her. Så kan jeg ta neste t-skjorte. Det er den her. Se så sinnssykt kul. Og dere ser jo kanskje hvor stil, hvor meg stil det her er. For det er sånn urban stil vil jeg si. Sånn street style-ish. Ja, den har sånn masse sånn, skal jeg si snakkebobler og sånn. Så står det cool, perfect, change. Masse greier sånn. Den her liker jeg kjempegodt. Og den her har sånn, ikke badestoff, men litt mykere enn badestoff. Stoff, og veldig sånn, litt sånn tungt, så den sitter veldig bra. Og så hadde jeg en t-skjorte til med Drake sitt gamle album, den der If You Read In This, It's Too Late.
Og jeg kan ta inn et bilde her, men den er i vask, så er det den her bomberjakka. Ja. Og den her er sånn lysrosa, babyrosa, jeg vet ikke. Den ser sånn, bare sånn her ut, og den her er ganske... Den sitter liksom sånn. Og jeg elsker den her, og mamma synes den er dritfin og bare... Nei, stoffet og kvaliteten er ganske tynt, men tjukt, men ikke for tjukt og ikke for tynt. Så det er sånn perfekt sånn, hva skal jeg si, anorak-tjukkelse. Og så har jeg en boyfriend-bukse som faktisk passer. Den ser bare sånn her ut. Og så ser den sånn her bak. Og den her er sykt, sykt, sykt fint. Men det er et eller annet som stikker. Jeg tror de der stingene der stikker veldig inn. Så det er veldig sånn ubehagelig egentlig å ha den på. Rundt livet, men det er bare sånn irriterende i starten også. Jeg synes den er veldig fin og veldig myk og deilig. Den er litt stor i livet faktisk. Jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd med den her. Etter prisen og sånne ting. Så har jeg en snekkebukse til. Den her er ganske lik den gamle. Andre som jeg har. Den går liksom sånn. Og så den her henger liksom litt ned sånn og er ikke her oppe. Ja, du kan jo sikkert bestemme det, men den skal liksom henge litt da. Og endelig, den her har sånne her. Noe som den forrige ikke har. Jeg har ikke prøvd den her enda, men... Kommer nok til å gjøre det, og jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd med hvordan kvaliteten er, i hvert fall. Og så det siste, eller... Jeg bestilte egentlig en sånn choker, men den har jeg ikke fått. Bare sko, faktisk. Og de ser sånn her ut, og... Ja, det er fake, sånn... Leather print. Det er fake. Det er ikke ekte skinn. Fordi det kjøper jeg ikke. De er faktisk veldig bra i kvaliteten. De er veldig sånn tunge, veldig myke og veldig sånn... Hva skal jeg si? Jeg liker veldig at den er sånn halvt matt og halvt glinsende. Så det her var alt jeg har fått fra Shein denne gangen. Og bra, eller jeg linker alle klærne under som jeg alltid gjør. Og så neste video blir en ordentlig haul. Sånn at jeg får vist det på litt den der. Men ja, jeg håper dere likte haulen. Og så fortsetter vi dagen min videre. Nå er klokka 8:30, og Andreas dro for en halv time siden, og han var ikke her så lenge, fordi han måtte hjem, rett og slett. Men vi sitter og ser på, hva heter det filmen da? Eller hvis vi satt begge to så på til han måtte dra. Nå husker jeg ikke hva han heter, men det er om at en meteor skal treffe jorda, og så har de tre, og så følger vi... To personer gjennom tre uker gjennom deres liv. Så jeg er snart ferdig med den. Okay. Så det eneste jeg sitter og tenker på er at det er en hund med og hans kontor. Så det er ikke så mye å gjøre nå. Jeg bare sitter og slapper av. Og ja, i morgen skal jeg på skolen, og så har jeg fri på fredag. Den filmen var drittrist. Filmen heter Seeking a Friend for the End of the World. Nå så sitter jeg og prøver å laste opp. Videoen jeg filmet i sted og redigert ferdig, så jeg håper at jeg får den opp i morgen. Elise, altså Ellilika på YouTube, eller Ellilika, anbefalte meg om noe man kan laste ned på Mac som heter Heartbreak. Den ser sånn her ut, og det her er enkelt en app som komprimerer eller konverterer et eller annet videoene dine, sånn at de er lettere å laste opp mye kjappere, så nå kan jeg laste opp en video på en time, og ikke 5 timer. Så det var ganske stor forskjell, for å si det sånn. That was my friend Tora. So basically, I'm just... Uploading the video. The clock is 11:15. Jeg håper at i morgen blir... Åh, jeg synger det bare eneste bok. Jeg håper at i morgen blir bedre. Jeg håper seriøst at i morgen blir mer spennende. Fordi da skal jeg ta... Fylle på vippene mine. Dolla meg. Fylle på vipper. Altså, jeg skulle egentlig ikke tro at jeg fylte på vipper. Men det er bare... Det er ikke fordi at jeg er sånn opptatt av skjønnhet, egentlig. Det er fordi jeg ikke gidder... Og bruke tid, det er bare fordi at jeg ikke gidder å smike meg alle dager og sånn, fordi lashes looks like I have makeup. Jeg vet ikke, jeg må vel enten få trent i morgen eller på fredag, fordi
Altså, jeg har hatt så mye å gjøre denne uka her. Altså, så mye jobb. Så jeg har ikke hatt tid, rett og slett, til å trene. Og jeg føler meg mye bedre når jeg trener, men altså, jeg må bruke den tiden jeg har nå på å øve og på å redigere og filme. Og... Men herregud, ok. Før jeg legger meg, skal vi alltid sjekke hvor mange subscribers jeg har. 36.833. Dere er så gode, jeg kan ikke forklare hvor glad jeg er i dere, uten å ha møtt alle dere, men jeg har møtt mange av dere, og så heldig er jeg. Nå skal jeg bare se på Criminal Minds før jeg legger meg. Jeg håper at dere likte dagens vlogg, og da bare følg med i morgen, så kommer det en ny vlogg, og så snakkes jeg.